Takk skal du ha, Anne, og takk til Anne og Anders som har invitert meg inn. Det føler meg veldig heldig som fikk lov å komme her og snakke i dag. Og det jo som Anne sier, det jo ikke det helt åpenbare kanskje at jeg skulle stå her, men jeg bare si kort hvem jeg Jeg heter da Liss, jeg har jobbet i det vi kan kalle den sunne bransjen i over 20 år. Opprinnelig siviløkonom og jobbet med markedsføring for brukeradferd. Synes det var veldig morsomt inntil jeg skjønte at jeg ville bruke den kompetansen på noe sunt. Begynte å jobbe i Sats i konsernledelsen der og var der i 12 år før jeg begynte i Grete Rode for 10 år siden. Så jeg har jobbet i veldig mange år innenfor dette med å få folk til å ta de valgene som gjør at de får en bedre helse og en bedre hverdag, og det brenner jeg veldig for. Og så ble jeg spurt i sommer om å komme på Arendalsuka og være med i et panel der, hvor også Anders var med, i forhold til dette med de store sammenhengene, det tverrsektorielle samarbeidet i forhold til FNs bærekraftsmål. Og hadde en hel dag der, og jeg synes det var ekstremt spennende og interessant. Så for min egen personlige del, så har det gitt enda en ny mening til dette som har vært mitt engasjement i alle disse årene i forhold til å jobbe med helse. Så nå skal jeg prøve å dele litt av sammenhengene her. Aller først bruker jeg ett minutt også på å si hvem er det her? Hvor er det, Anne? Er det der? Nei. Det skulle være der, ja. Ja, vi må kanskje klikke på den skjermen, og så... Jeg tror vi må ha hjelp av Tone, som den som kan det hos oss. Jeg lurer på av og til om cursoren må være på den, for at det skal funke. Hvis du tar cursoren også. Ja, ja, så begynner du på nytt. Ja. Som på bedehuset hjemme, da misjonærene kom fra Kamerun. Aldri klippet apparatet til å fungere. Sånn. Der var vi der. Jo, Grete Rode består av 25 ansatte og ca. 220 kursledere som akkurat like engasjert som meg sånn stort sett. De fleste jobber med, eller vil si absolutt alle jobber med dette fordi man brenner for sunn livsstil. De 220 selvstendige næringsdrivende kurslederne har jo selv vært igjen en livsstilsendring med vår metode og brenner for å formidle dette til andre. Vi treffer veldig mange mennesker, og det vel litt av det som gjør at Anders og jeg har snakket så godt sammen også. Vi jobber jo på et individnivå. Vi snakker om at den enkelte skal endre seg i hverdagen, så vi jobber jo med det nivået. Og vi treffer mange. Vi har ca. 30 000 innom på våre kurs, hvor vi har dem i 8 uker og snakker med dem veldig tett. Og så har vi i tillegg 50 000 som vi kommuniserer med via vår rodeklubb. Så vår store misjon, det det å hjelpe folk til varig livsstilsendring. Og så, som et resultat av det, kommer det en masse gode effekter, også i forhold til klima, men for den enkelte i forhold til en bedre helse, og selvfølgelig også en redusert vekt, og det skal jeg komme litt tilbake til. Vi jobber med en firedelt modell, dette med som vi kaller matglede, mat som har dobbel betydning, den smaker godt og den gjør kroppen glad. Vi jobber med fysisk aktivitet, motivasjon til det, og også faktisk trening, men det viktigste vi jobber med, det det vi kaller motivasjon og mestring, lettere sammen, det det å jobbe med tankene, hva som skal til for faktisk å ta disse valgene ofte nok. Og i det så bruker vi jo da gruppedynamikk når vi jobber på våre kurs. Vi har jobbet i alle år siden Kåre Norum, første professor i ernæring, kontaktet Grete Rode på slutten av 70-tallet og sa at Grete, du som treffer så mange mennesker, du må jo jobbe i tråd med de offisielle kostrådene. Du gjør det nesten, men ikke helt. Og så hadde Kåre og Grete noen diskusjoner, og så ble Grete enig med seg selv om at det ville hun gjøre. Så vi har helt slavisk, altså siden omtrent 1979, bare fulgt de norske kostrådene i hvordan vi gjør anbefalinger til den norske befolkningen. For vi tenker at de enorme kunnskapsoppsummeringene som ligger i grunn for kostrådene, hvis det bra nok for helsedirektoratet og alle ekspertene, så det bra nok for oss. Dette her har kostet litt opp gjennom årene, for det har kommet trender som har tatt mange kunder fra oss. Vi jo et privat selskap. Blant annet lavkarbon var tøff. Da slet vi skikkelig. Det var jo så ut å spise grønnsaker og poteter og de tingene der. Det var jo helt kjempeupopulært. Vi måtte jo bare stå i det, for vi hadde tatt vår beslutning. Vi kunne redusere litt mer på karbohydratene, ifølge helsedirektoratet, men allikevel ikke så mye. Men nå føler vi jo nå at nå som vi har kommet da inn i denne tiden med bærekraft, så det i hvert fall sikkert at lavkarbo ikke veien å gå for bare å spise biff og bacon. Dette at vi har fulgt helsedirektoratets kostråd i alle år, det har gjort også at vi en samarbeidspartner for mange.
Vi jobber med de store organisasjonene I forhold til å ha fokus på forebygging. Og det vel mitt hovedbudskap I dag, at forebyggende helsearbeid og klimaarbeid, det henger altså helt sammen. Og vi jobber mye inn mot helsesektoren, jobber tett med å bidra inn I arbeidet med ny folkehelsemelding og disse tingene som skjer for at ting skal gå I riktig retning, at det skal bli mer fokus på forebygging, og det gjør vi sammen med gode partnere innenfor de ledende organisasjonene. Og dette for øvrig bildet av vår nettside som for helsepersonell, hvor vi jo deler mange av våre verktøy med helsepersonell som ønsker å bidra til forebygging. For vi mener det at det ikke kunnskapen som vår unikitet. Vår unikitet å hjelpe folk til endring, så vi synes det veldig fint at andre med å formidle kunnskap. Og vi var også da på lanseringen av denne planen her for sånn halvannet, det halvannet eller to og et halvt år siden? Kanskje halvannet. Og det var veldig spennende da denne planen ble lansert nede I Stavanger, for det var vel første gang det var så mange ulike statsråder på scenen når en kostholdsplan ble lansert. Og det var jo nettopp fordi at da hadde man brakt klimaperspektivet inn I arbeidet med kosthold. Så der sto alle disse herrene på scenen og snakket om sine perspektiver inn mot mat og helse, og gjennomgangstema var godt for kroppen, godt for kloden. Og det har Anders allerede sagt litt om, for det jo sånn at hvis man går gjennom de norske kostrådene og de andre, alle forskningen som gjort nå på hva som et klimariktig kosthold, så det veldig enkelt. Det veldig stort sett helt sammenfallende. Så det jo veldig deilig da, at det ikke så veldig komplisert. For det tror jeg det aller viktigste. Anders snakket mye om at hvor komplisert dette det så komplisert, så vi må prøve å gjøre det litt enkelt. Og for de som ikke kjenner det, kostrådene kort oppsummert, spis variert og passe mye. Dette med passe mye, det dessverre også en del av det. Fordi det faktisk ikke hverken bærekraftig eller sunt å spise for mye av det sunne. For da bruker vi jo mer enn vi trenger, og vi får noen helseproblemer I den andre enden hvis vi spiser mer enn vi bruker. Mer plantebasert, gjerne mer fisk, begrensede mengder kjøtt, rødt kjøtt, og selvfølgelig salt og sukker. I tillegg, som det har vært allerede nevnt, selvfølgelig velge ting som I sesong, velge kortreist. Dette har vi jobbet veldig mye med. Vi har jo veldig mange oppskrifter som vi deler på våre nettsider. Og der vi nøye på å tenke sesong og kortreist. Hjemmelaget lager mat fra bunnen. Maten blir sunnere, og det gir mer matglede. Og så det dette med matsvinn, som ikke jeg skal bruke så mye tid på, men som jo alle helt sikkert som her I klimaverden vet veldig viktig. Og igjen, gjør det enkelt. Vi heier jo på Mette Havre og hennes initiativ Spis opp maten. Det jo så bra, ikke sant? Hvordan man kan engasjere barn og familier I dette arbeidet. Få det ut, og ikke minst fra vår side som jobber da med formidling av matglede, sunn matglede, dette med å si hvordan kan du bruke restematen din, være nøye på det. Jobbe mye med hvordan man kan lage handlelister og hvordan man kan utnytte det man har I kjøleskap og disse tingene som blir viktige da. Så det jo sånn at det skjer en del på dette her. Vi har forkjempere som Gunhild Stordalen, og dette et oppslag for et par uker siden. Gunhild-dieten tar helt av, står det. Det flere og flere som ønsker å spise mer vegetarisk, og det jo kjempebra. Og det står noen salgstall her på hvordan omsetningen utvikler seg nå på dette her, som positivt, veldig positivt. Og jeg synes den produktutviklingen som vi ser I mange av de store kjedene nå, hvor du kan I grillsesong, så ligger liksom baconburgeren og vegetarburgeren siden av hverandre I ferskvaredisken, og den vegetarburgeren god. For det et viktig poeng. Man kan ikke forvente at folk over tid skal ta valg som gjør at de føler at de spiser kjip mat. Så det må være godt, og det skjer det veldig mye på. Her en annen artikkel. Det stod det en vegetarrevolusjon på gang. Det stadig flere som ønsker å velge vegetarisk. Og her kommer vi til noe av det som jeg synes spennende, for her har vi den ulike motivasjonen. Og denne undersøkelsen den sa at halvparten av de som spiser mer vegetarisk, de gjør det utifra helse. Og det kan jo vi da fra helseståsted si at det superlurt. Og så har du da en tredjedel som sier at de gjør det utifra miljøhelsyn.
Och det alltså för oss som jobbar med hälsa spelar ju ingen roll om folk gör det utifrån miljöhälsyn. Det är ju helt super det. Spelar ingen roll varför man gör det så länge man faktiskt gör det. Och det sista då med djurvälfärd som för många är viktigt och det är speciellt viktigt för många unga också. Det är ju också en superbegrundelse för att göra något som är bra för sin egen hälsa. Så jag tänker det är ju här vi må alla sammen jobba för oss och sprida dessa olika budskapen så att folk kan finna sin egen motivation. Och det samma är det ju nu har jag här nu är det ju mat som är tema här men det samma gäller ju på aktivitet. Alltså om du cyklar till om du cyklar runt i Oslo centrum utifrån ett hälso eller ett miljöperspektiv att du inte vill bruka bilen för du syns inte det är bra att man driver och brukar bilen till småkörning i byn så är ju det en viktig överbevisning att ha. Men det gör ju också att du kanske i större grad får uppfyllt din dagliga aktivitetskvote då. Och det är ju bra för hälsan. Så jag vill ju se på klockan. Dela med dig utifrån ett sånt mer personligt perspektiv för oss som har jobbat med hälsa i så många år. Vi kan ju fort väck möta oss själva lite i dörren. För där är det liksom ute på kontoret vårt i Asker så bor de flesta sån ganska i närheten och de flesta är ganska glada att träna. Så de flesta syns ju egentligen att de tränar så pass mycket att de tränger väl inte driva och cykla det kvarteret till jobb i tillägg. För att det blev och ska ut och träna efterpå. Och så men ska vi stå i kö liksom ner från E18 och ner hit på Holmen varje enda dag då? Ett kvarter istället för att cykla. Ja, kanske inte så bärkraftigt. Inte sant? Så det man må liksom gå liksom lite i sig själv så nej, ta bussen då. Gå då, inte sant? Och det är liksom nog med det att argumenten då var för oss är inte att vi ska kanske få de 115 minuterna i uka för många av oss får det likväl men det är att det är ett annat perspektiv. Men är det en revolution på gång? Vi vet fem om dagen alla har hört om det. Jag tror nästan hela Norges befolkning har hört om att du ska spise fem portioner med frukt och grönt om dagen. Fortsatt så är det bara 2 av 10 som gör det. Det är fiber 75% spiser för lite fiber. Det betyder de spiser för lite grova kornprodukter och plantebaserat. Det är inte bra för tarmhälsan. Det är inte bra för hälsan. Det är en av de viktigaste orsakerna till tarmkräft. Det är lågt fiberintag. Och kött. Men speciellt spiser för mycket kött. Som det står här, usund mat är värst för hälsan vår. Nå är 7 av 10 nordmän överviktiga. Det blev en våldsam debatt efter att det där kom ut för det var han ryckte ut och sa att kanske vi ska förändra på normalen, sedan nu är det normalt att vara överviktig. Det var inte bra. Så vi engagerade oss många engagerade sig i all världens rikare du säger för nu kan ju inte det. Men det är ju dessvärre sån att det är mer och mer forskning som säger att övervikten där är den i sig själv som skapar dessa hälsoproblemen. Det är de extra fettväven på kroppen som är väldigt lite gunstig för hälsa. Fördi vi har en väldigt god rapport här från några år tillbaka sjukdomsbildrapporten. Den visste ju att över halvparten av alla tillfällen av folk som dör för tiden, för att säga det sånt, som dör i ung ålder, det skyldes livsstil. Röjking är fortsatt det farligaste man kan göra, men det är det ju nästan ingen som gör. Så i ett folkhälsoperspektiv så är det ju de andra faktorerna där med kost och inaktivitet som resulterar i hög BMI. Folk är hög BMI, sånt, det ser ju inte sånt. Det handlar om kost och aktivitet. Det ger de stora sjukdomarna, de icke-smittsamma sjukdomarna som världens hälsoorganisation jobbar med att begränsa och vi i Norge önskar också att begränsa. De ger stort hälsotap och det är en stor orsak till för tidig död för det är ju så att vi ska alla dö. Vi ska alla få en allvarlig sjukdom och vi ska alla dö. För hoppet vårt är ju att det sker väldigt sent i livet. Men dessvärre för en del så sker det ganska tidigt i livet. Och inte alla kan undgå det för det är nog flax och uflax och det är lite såna ting också men många av oss kan göra ganska mycket själv. Jag vill dra upp ett perspektiv till nå som vi har så många politiker här. För vi syns ju det är helt rätt och slett skandalöst hur lite pengar som brukas på förebyggande hälsoarbete i det landet här. Vi har världens bästa hälsoväsen. Vi har som mål för vår hälsopolitik att vi ska ligga på topp 3 i levealder i Norge. Och det är fint för oss. Det ska vi vara väldigt väldigt glada för. Men vi brukar nästan ingen resurser, offentliga resurser på förebyggande hälsoarbete och här är det beräknat från Hälsodirektoratet att det här kostar oss tillsammans nästan 0,5 miljard i året.
Og det her det gjort mange beregninger. Det handler om hvor tidlig man blir syk, hvor syk man blir, hvor mye man kan yte I de ulike årene man faktisk produktiv, hvem ender opp med sykemeldinger, hvem ender opp med uføretrygd, hvor mange år må vi ha på sykehjem, skal vi være på sykehjem helt fra vi 72 til vi 92, det blir veldig mange år, eller skal vi klare å bo hjemme til vi 5? Dette et alvorlig budskap, det ikke noe hyggelig å tenke på, men det handler om, som ikke vår, men som, som jeg funnet hos de som heter Sharp Brains, det handler rett og slett om at ved en sunn livsstil så kan du, du kan yte mer mens du lever, og du utsetter når du blir syk. Og det viktig I forhold til et bærekraftig samfunn. For hvis rike Norge skal drive og bruke borti 500 milliarder kroner I året på at vi ikke følger de rådene vi kan følge, så tenker jeg det det bærekraftig for verden. Skal alle verdens land få verdens lengste høyeste levealder på denne måten? Det var kanskje ikke så solidarisk. Så det vil jeg være litt tydelig på å si. Så det handler om det her. Det handler om at vi skal tenke hva vi vil, på litt sikt, både for planeten og for oss selv. Så den aller siste jeg vil vise, det denne som hentet også fra FN sine sider. Det ikke så lett å få det til, og jeg kunne snakket I sånn 50-150 minutter til om akkurat den biten her. Fordi det at vi forstår oppi her at det lurt for oss å gjøre ting, det betyr faktisk ikke at vi gjør det nødvendigvis ofte nok. Og hele dette jo hele adferdsøkonomien, det hele nudging, kan du si, det teoretiske grunnlaget til thinking fast and slow som ligger I dette her. Vi har et hode. Og så har vi en autopilot og noen vaner som veldig søkende etter det komfortable, det som gir gevinst på kort sikt og så videre. Så det krever mye å lykkes med å ta disse valgene ofte nok, og det som sagt jo det som vi jobber med hos oss når vi møter folk ansikt til ansikt. Og jeg tror at hvis vi, vi får en veldig fin smitteeffekt, da, for jeg har en datter bak her som, jobber, som studerer disse tingene, og vi diskuterer litt, og hun sier, ja, men individperspektivet, hvor mye betyr det da at den enkelte gjør noe I forhold til hva alle andre må gjøre som skal snakke her I dag? Jeg tror det betyr veldig mye. Vi forbrukere, vi velgere, vi markedet, vi har en stemme. I tillegg, mange av oss, vi foreldre. Vi vil gjerne gjøre ting for egen helse, så vi ikke skal ligge våre barn til byrde når, når vi blir gamle, sånn at de skal få en god planet. Og plutselig neste dag så vi politikere, gitt. Og så tenker vi liksom litt med den magen, mamma-magen, ikke sant? At, barna mine... Sånn at det å jobbe på alle nivåer, det det som må til. Applaus.